Saving you, Shiva. Det er også Håkan. Sett og beskrevet mange ganger før. Gode venner og Norge. Nydelige landeveier og fjell og daler foran oss. Dette blir så bra. Ja, det er en ny Harley nå. Ja. Harley. Harley KTM. Ja, 85 Heritage. Den er bygd om til Adventure. Ja. Ja. Artig da. Ja, stedent faktisk. Jeg har gjort ganske mye med motoren. Ja. Måtte gjøre om det meste egentlig. Ja, det er bare Harley, det er bare Harley for meg ut. Ja. Så det er jo helt jævla håpløst. Det er jo en KTM. Jeg vet da faen jeg. Bare det er bromme. Det er trafikk rundt Drammensområdet. Vet du da, Trillom, så er det sikkert tilsvarende på tur ut mot Kongsberg. Vad sa du också? Vi kan unna oss lite is nu, så ja. Vi kan ta det lite isigt. Det är bra att du prövar att ta det på norsk. Det at det mangler en ting bak på sykkelen din den gangen der? Nei, det mangler ingenting denne gangen. Den er litt pensjonert. Nå er jeg på leting etter en ny. Custom tilpasset. Ja, custom tilpasset. Ja, for at hvis
Hvis noen har lyst til å se hvordan du praktisk sett blir kvitt en toppboks på en sykkel, så går det an å kikke på den videoen vi legger ut oppå der da. Ja da, nei, jeg hadde bare sett akkurat i den løsna, men vi har i hvert fall sett resultatene. Resultatet har vi sett. Jeg var ikke så fornøyd når jeg så det. Nei. Fly litt rona, selv om det regnet litt. Håper det blir greit. Det var liksom litt disig, så vi får se hva vi får ut av bildene. Kommer ni ut her litt grann, så skal vi ta den der feltknappen, tenkte jeg. Den her. Kom igång grejen. Ja. Hvordan går det med kameramannen, Håkan? Jo, jeg filmer som bare den. Du får klippa bort den skiten som jeg ser. Men det er alltid deilig med litt svensk. Skal jeg vise dere nå? Vi er litt i tvil, men... Vi har en ting som aner oss at... Nei, det må jo... Det må... Hva faen? Lommelerke! Mamma mia! Hæ, der oppe har du bare kildevann. Der er det fireball, skal jeg love deg. Satt på Finn og Tenno en mørk vinterkveld. Håkan! Skal vi ta en sånn her også? Ja. Tjo Kim. Tjo Kim. Skål. Vi kunde ju haft dem i allihopa egentligen, men det blev lite nära då. På videor vi har sett. Jag är 100 meter längre ner. Nej, jag tror det hit. Det vi gjorde på vår turen var ju att konkurrera på de här rebuslöplösningarna. Där för de som sitter och kikar på så tar vi bara och så lägger någon länk till den filmen upp här. Men det var ju då sån att ett lag var jo markant mye bedre enn det andre. Ikke nødvendigvis på selve oppgaveløsningen, men totalt sett så må man jo si at det var ett lag som må bli nummer to, fordi de ikke kan orientere. Akkurat det. Jeg husker litt, jeg har fortrengt mye av det. Ja, for det var jo mens du kjørte Harley. Ja, riktig. Ja. Ja, det var den tiden der. Ja. Så på vegne av hele laget, så skal du først få et kompass som kan hjelpe til å finne ut av dette med orientering og så videre. Også må få en pakke med lekkerol. Pastilla, ja. Ja, så litt pastilla, det har dere veldig, veldig godt av. Gratulerer med andreplassen. Tusen takk. Eller den også, satt. Ja, eller tap da. Blant de to beste. Blant de to beste. Topp to. Topp 2 av 2. Yay! Hele greia er fiksa, dette er steja. Det er bare jobb. Men det funker! Ja, så. Vær så snill og hold fra, jeg prøver å filme. Ja. Seier! Det er så bra! Lønner oss her, bruker kompass i årets dere. Jeg gleder meg. Jeg føler mye mer nå enn jeg gjorde i sted.
Tjo og kjim. Det er jo du, vi driver gøt. Nei. Og der har juryen vært veldig kategorisk. Og det klokeste mennesket i Beef & Chili, det er umulig å si. For alle er så jævlig smart. Jeg drikker øl. Ja, du drikker øl, nei. Vi har peispuster. Vi har peispuster, ja. Den funker veldig bra nå. Jeg vet ikke, lite kjøttstykke. Ja, altså heldigvis så har vi flere inn, så andre er også for. Ja, så det ikke går så fort tomt. Ja, så det er greit det her. Hittar han de vassa knivarna. Biffkniven, det har vi glömt. Chili en biffknivar. Ja. Det är biff och chili. Så det är biff med massa chili på och så är det potatisgratäng. Ja, hej.